Ulriksen. Tusen hjertelig takk. Og da er det dagens siste løp, som er Superstock 600. Og i denne klassen knyttet det seg jo spenning til om Spjeldnes ville klare å stille start. Og her ser vi Spjeldnes i bildet. Han har tydeligvis smerter etter krasjen fra Superbike. Men det er en tøffing, og i denne klassen er det jo mannen i bildet, Kubberød og Spjeldnes, som kniver om NM-titteren. Og vi tok en prat med kampanjen før starten i dag. I 600 Superstock så er det også relativt jevnt, og som i Superbike så er det to det nå dreier seg om når vi snakker om Norgesmesterskapet. Den ene, det er Daniel Kubberud, som har en ledelse på 16 poeng, men hvis man går over ende så er det svært lite, Daniel. Ja, det er ikke så mye da. Da må jeg vinne de to siste, hvis Helge vinner her. Så lett er det. Så det er greit å holde seg på hjula her. Helge har pole position. Begynner du å sikre litt, for å si det på den måten? Nei, det er to muligheter da. Det er, den kan gå for å vinne her, og så kan vi, eller så kan vi gå for å sanke poeng. Men så får vi se da hva jeg gjør. Det kan bli spennende. Helge Spjeldnes, tilbake etter en periode hvor du har vært litt utsatt for UL og, hva skal vi si, tekniske problemer. Ja, det er godt å kjenne at det funker bra, og kroppen begynner å føles bra. Nå er det bare å kjøre sykkel og artig. Så. Ja, pole position. Satser alt nå? Du har vel ikke noe valg? Nei, eneste muligheten gjennom er å vinne løp. Og selv om jeg vinner de som er, så har Daniel mulighet til å vinne uansett. Så. Men det eneste han gjør er å prøve å vinne løp. Så. Men Daniel er jo ikke en fører som liker å ligge bak i felt og sikre. Det er ikke han som type det. Nei, da, han gir gassen, Daniel, så det kan jo bli artig. Bli tett og god racing. Ja, det er som er artig for publikum i hvert fall. Og da er vi klare. Rødlampene er tent, og spenningen er stor. Der går starten i Superstock 600, og det ser ut at det er Daniel Kubberød som har det beste sporet inn i svingen, men Spjeldnes er på ytteren for å prøve å presse seg forbi. Klarer han? Å nei, det var nesten veldig tett der mellom disse to som det dreier seg om i denne klassen. Superstock 600 pleier jo å by på fantastiske fighter også. Det er jo Superbike og Superstock 600 som er de to tyngste klassene i norsk rallyracing for tiden, og her ser vi at det er Kubberød som har lagt an føringen. Men på hjul ligger Helge Spjeldnes, og den mannen er ikke å forakte uansett hva han har vært igjennom. Det har vi fått bevis på før, og her er han på vei opp i ryggen på Daniel Kubberød, og på siden og forbi. Er han ikke forbi da? Jo da, det er han. Er man på siden, så er man forbi i den sporten her. Har han sporet da gjennom S-kombinasjonene? Det klarte han også med glans. Ny mann i tet, Helge Spjeldnes. Rett fra sanda og rett opp i tet. Og da har vi hoppet noen runder fremover og ser at Spjeldnes faktisk har distansert Daniel Kubberød. Utrolig imponerende. Og her har vi Alf Georg Jorangel også som prøver seg på Daniel. Kommer han forbi også da? Ja da, men sporet er ikke tett nok. Dramatikk her nå. Veldig spennende å se på dette her. Det er sånn det skal være. Det er underholdning på høyt nivå. Helge Spjeldnes i ensom majestet nå. Men disse to bak kjemper innbitt om andreplassen. Det er Daniel Kubberød nå som har tatt tilbake andreplassen. Men Alf Georg Jorange ser ikke ut til å gi seg. Og på tredje-fjerde plass har vi henholdsvis Markus Neuvonen og André Disserens. Men det er altså kampen mellom Kubberud og Joranger som er spennende i øyeblikket. Her ser vi disse to går inn i høyre kombinasjonene. Helge Spjeldnes har nok dette løpet i sin hulehånd nå, hvis han ikke roter det bort på et eller annet vis. Og nå kommer Alf Georg. Vil han prøve seg? Ja da! Er opp på siden av Daniel igjen, inn mot S-kombinasjonen. Klarer han å holde sporet denne gangen da? Åh, ja, det går. Alf Georg Joranger opp på annen plass. Fantastisk kjøring nå fra Joranger. Det er ikke noen lett oppgave å kjøre forbi Daniel Kubberød, men Joranger, han viser at han klarer det. Og nå er det ny kamp igjen inn mot skikanen. Fantastisk kniving mellom disse to. Ser vi at Kubberød har en styresladd med håndaen sin inn mot skikanen. Og det er motorsykkelkjøring på høyt nivå. Helt opp i rygg nå på Joranger, nedover mot høyre kombinasjonene. Dette blir spennende å se hvem av disse to som tar... Åh, det var nærme!
Må vi se noe mer dramatikk nå da? Her kommer det en backmarker som skal passeres. Det pleier jo som regel å være både det ene og det andre. Men her ser det ut til at det gis plass nok. Ja da, det gikk fint. Fortsatt Joranger foran Kubberud i kampen om andreplassen her i Supershow-klassen på Våler. Men det er altså Helge Spjeldnes som har full kontroll her. Og her må han slå av på grunn av en fører som har gått i bakken. Ser han snur seg etter denne personen som ligger midt i banen. Og hvordan går det med feltet bak da? Jo da, nå er det Kubberud som har tatt tilbake andreplassen. Fantastisk å se på dette her nå, synes jeg. Og nå ser det ut at Daniel har satt inn et lite støt. Han har fått noen sykkellengder nå, men er det nok til å holde Joranger unna da? Nærmer oss slutten nå på Superstock 600. Synes ikke det er nok meter mellom Kubberud og Joranger ennå til å avskrive Alf Georg helt. Også nå fått kamp av Neubonden og Disserens. Men det er Helge Spjeldnes altså som fortsatt ligger i tet her. Skal han klare dette her nå da? Det ville være utrolig. Og der ser vi at det er rødt flagg. Rødt flagg betyr at løpet avbrytes. Hva er det som har skjedd da? Er det ambulansen som er på banen? Ja, det er en ambulanse som er opptatt, og da blir rød flagg satt ut. Og det betyr at Helge Spjeldnes blir vinner etter løpet, og at Kubberud og Joranger tar henholdsvis andre og tredje plass. Og her ser vi dagens råeste mann rett fra trynings og en overlegen seier. Fantastisk. Ja, Helge, før du engang får tatt av deg hjelmen, dette var helt utrolig. Ja, det var artig at det gikk til mål. Jeg var litt skeptisk på prøvestarten, for da kjente jeg at jeg var redd av et ribbein som hadde gått i venstre, men når løpet gikk så kjente du ingenting? Jo, jeg kjente det, men det gikk an å kjøre. Ja. Nei, vi tror det, du kjørte ned kameramannen vår i stad og lå sterkt forslått borti her etter å ha gått over ende i 150-60 km i timen. Setter deg på sykkelen, kjører som en gud og vinner suverent. I mine øyne en stor prestasjon. Takk for det, merket det, fikk luke, men jeg måtte vise hvem som er sjefen da, så da. Det er vel ingen tvil om det nå. Jeg får ikke håpe det. Her har vi da de tre som stod på seiersballen i Superstock, og vi kan jo begynne med deg, Daniel. Leder fremdeles NM, ble nummer to, og du klarte ikke å dy deg å kjøre forbi Alf Georg helt på slutten? Nei, jeg har jo sagt at jeg har to muligheter, og det er å fortsette å vinne race, eller å ta tre andreplasser og vinne sammenlagt. Det er også en mulighet, så da. Så derfor vil du ha andreplassen i dag? Ja, det gikk egentlig helt etter plan. Jeg hadde tenkt å ta starten, og det gjorde jeg, og så skulle jeg bli med Helge når jeg visste han kom. Prøve å få meg luke bakover, men eneste som ikke gikk etter plan, det var at Alf følte på, så han kjørte bra i dag. Alf Georg, hyggelig å ha deg oppe på seiersballen for en gang siden. Du pleier å ligge i teten, men så har det jo skjedd at du har gått i asfalten. Det er moro å komme seg i mål. Ikke alltid det har skjedd i NM. Men jeg var fornøyd i dag. Det var bra fight. Ja, det var det. Hele veien med Daniel. Men Helge var ikke noe å gjøre med i dag. Nei, han var for rask for min del hvertfall. Så jeg har fortjent seier. Helge, jeg holder på å si, man kaller deg lynvingen etter dette her. Dette gikk forferdelig fort, som vi snakket litt om det i det forrige intervjuet, men hva med NM nå? Nei, NM, det er to løp og alt kan skje. Så det eneste kan gjøre er å kjøre fort. Daniel, to nye løp om 14 dager. Ja, det blir spennende. Det er tett, så det er ingen som har råd til å gjøre noe feil. Så vi må bare fortsette å kjøre fort og prøve å vinne løpet. Rudskogen, det er jo din absolute hjemmebane. Du er vel mer eller mindre vokst opp der? Ja, det er tre kvarter fra der jeg bor, så jeg har ikke trenet mye der. Men Det hjelper ikke når adrenalinen flommer og alt dirrer? Nei, det kan jo være en fordel hvis det blir veldig tett mot slutten, men de andre kjører veldig fort der dem også, og har vist at det var kanskje det tetteste løpet blant førerne hittil i år, så det kan bli veldig spennende. We'll be right back.
Programmet er sponset av Arai MC Hjelmer, Pirelli, Tronrud Ingeniering AS og Nucleus MC, utvidet kjøreteknikk.